videre til neste tema, for det er mange lot seg engasjere av femmålstilleren i Skien. Hva sier folket etter kampen, Mathias? Jo, der er det to ting. Det ene er at norsk fotballs kjærestepar, for hver som følger med på norsk fotball, er Pål Gunnarsson. Årets kjøp uansett. Han ble jo gjenforent med Daniel Landskog, og vi har også fått et nytt ord vi kan kalle denne duoen. Herlig å se Gunnarsson og Landskog tilbake i tospann, sier Jimmy. La oss kalle de Pallskog. Men det var også en annen ting, og det er Peter Kovac. Og ikke overraskende, så er det en Brann-supporter som hiver seg på her. Erik skriver 20 minutter inn i tippeligaen 2010 beviser Peter Kovac at han fortsatt er Norges mest usportslige spiller med albuen sin. Og det sa jo du, Lars Bohinen, at det var direkte rødt kort, ferdig snakka. Hva syns dere nå? Er det fortsatt så standhaftig? Det er fortsatt rødt kort. Det spiller ingen rolle hvor hardt han slår, og med hvilken intensitet han gir en albue rett opp under haka.